Takk for det, kjære dirigenter, kjære landsmøte, Ola Borten Moe, takk for god innledning til et veldig flott dokument som setter fokus på viktige saker for vårt land i årets komme. Hvordan verdiskapningen skal gjøre, hvordan historien vår har vært, og hvordan og hva vi skal leve av i fremtiden. Dokumentet viser vei på hva vi skal gjøre og hva vi skal skape i fremtiden. Hvordan arbeidsplasser vi skal ha, og hva inntekter vi skal leve av. Kjære landsmøte, jeg vil rette fokuset på havvind og vindmøller til havs. Det er sånn landsmøte at hvis du ser på kart over hvor du skal bygge vindmøller på land, og hvor vi planlegger å bygge vindmøller på land, så tror jeg debatten kommer fortere enn mane om at gjerne har tatt litt mye møllers tran når vi etablerer vindparker på land. I 1975 vedtok Stortinget petroleumsskatteloven. Denne loven bidro til verdiskapning av oljeinntektene tilfalt fellesskapet. Men det er jo også sånn at samfunnet var med og tok risikoen med utbyggingen. Hvorfor kan ikke denne ordningen brukes til investering i vindparker til havs? Hvorfor kan vi ikke gjerne si at det er en del av et oljefelt, når vi skal investere i et oljefelt? Ja, så skal det også være vindmøller som en del av investeringen i oljefeltet. Det ville skapt store inntekter, det ville skapt arbeidsplasser, og det ville gitt en næring, enten det var ingeniørene, rederiene, oljeselskapene eller hva det må være, flere bein å stå på, og arbeidsplasser langs hele landet. Havet er en av løsningene i klimaspørsmålet og vårt energiutfordring. Men for å få det til, for at det skal bli lønnsomt, så er vi nødt til å ha Senterpartiet, aktiv næringspolitikk, tåre å satse, tåre å vise vei og lage ordninger som gir verdiskapning i hele landet.